Hallo, nei, men hallo isen dere. Og her er det stemningen da, folkens. Som dere ser så har jeg tatt og bilt helt inn til Tigerstaden. For nå i denne søde førjulstid så her er vi alltid en sviv rundt for å besøke slekt og venner fjern og nær. Og i den forbindelse så er jeg nå i Tigerstaden for å avlegge min 13-menning Harald en aldri så liten visitt. Og som dere ser på flagget, så er Harald hjemme i dag. Man kjenner da sin besøkelsestid. Og da skal jeg rett og slett gå inn for en liten kopp kaffe. Dere må huske å få i dere nok snipper og nyte førjulstida som best dere kan. Miss Snakes, adios amigos.